Missing someone, love with all your altså rygg og biceps økt, og det gikk greit, men det var jævlig tungt, hvor faen i helvete. Så nå så skal jeg på til legen, og så skal jeg hjem etter det og filme, så får vi se da. Jeg skal fortelle dere på hvorfor jeg skal til legen. Yes! Så, bare tok blodprøver i stad, fordi at jeg har vært ekstremt slapp i det siste, men nå har jeg jo pollenallergi, kattallergi, jeg har astma, hva mer har jeg? Jeg har mye mer. Altså, jeg har så mye om det. Jeg er unormalt slapp, og jeg er veldig sånn fjern, sånn det føles ut som at jeg nesten er ruset noen ganger, at jeg er sånn svimmel. Og det er veldig ubehagelig når jeg skal møte folk og ha møter med folk og sånn, så føler jeg at jeg ikke er til stede, at jeg er bare rar. Nå har jeg tok blodprøver i dag. Nå er det bare å vente og se om jeg har noe mangel på et eller annet vitaminer, fordi det er veldig vanlig å være sliten når det blir våren. Tydeligvis det er sånn der vårtrøtthet, men da skjønner jeg ikke, skal man være sliten? Når det blir mørkt, så får man vinterdepresjon, holdt jeg på å si. Og så når det blir lyst igjen, så skal man bli sliten. Altså, jeg har ikke tid til det greiene her. Og jo eldre jeg blir, jo mer alfabetiske ting får jeg. Så planen i dag er det at jeg skal motta en del pakker i løpet av dagen, så jeg kan ikke dra noe sted. Men jeg skal altså filme mye i dag. Unboxinger og TikToks, og det her blir veldig bra. Så jeg skal bare spise og dusje, sminke meg, og så begynne å filme i dag. Og jeg gleder meg, altså sånn, jeg har ikke filmet sånn ordentlig, hatt en filmedag på lenge, og jeg føler at jeg har vært ute av gamet, men det har bare vært. Jeg har, nå skjønner dere liksom hvorfor jeg har vært utmattet, det er tydeligvis et eller annet, og hvis de blodprøvene kommer tilbake som jævlig fine, så vet jeg ikke hva det er for noe. Da er jeg bare, nå må jeg bare skjerpe meg. Jeg fikk i hvert fall filmet litt på trening i dag, det var koselig at jeg fikk gjort. Jeg testet meg også for kjønnssykdommer hos legen, fordi jeg har ikke gjort det på en stund, kom jeg på. Jeg blødde veldig mye, altså mensen, i en måned, over en måned tror jeg. For ikke så lenge siden, og det er derfor jeg dro jeg hjernemangel, men da nevnte hun at kanskje du skal sjekke deg for kjønnssykdommer i tillegg, sånn klamydia kan man jo blø litt på. Jeg har klamydia før, jeg har aldri hatt noen symptomer egentlig på det, men det var bare like greit å bare gjøre det, for jeg har faktisk ikke, jeg har ikke ligget med så mange, eller jeg er ikke noe særlig seksuelt aktiv. Jeg er veldig glad i relasjoner, og ikke bare den festligginga, det passer ikke meg. Hørte at det er fordi at jeg er steinbukken, jordtegn. Men det kan også bare være fordi jeg er den jeg er. Men jeg har jo ikke testet meg på en stund, kom jeg på. Det var greit å få gjort det bare. Det har vært korona, da har det vært vanskeligere å teste seg for kjønnssykdommer og generelt bare gjøre sånne ting. Så ja, det har gått helt i glemmeboka, men jeg vet det er tabu å snakke om. Men man skal, altså er du seksuelt aktiv og ligger med en ny partner, sjekk det. Da slipper du å eventuelt spre det videre
eller man kan bli syk og dårlig av det. Altså sånn, det ikke bra å gå rundt med en kjønnssykdom uten å behandle det. Kutte fingrene på at det clean. Er det flere av meg som bare, for eksempel når man ser på en jævlig bra serie, så gleder man seg til å legge seg for å bare kunne fokusere på den serien i senga på en måte? Eller er det bare meg? Det var liksom bare kaos. Jeg bare satt og redigerte og filmet stories hele går i går. Bortsett fra på kvelden, for da dro jeg tok noen øl faktisk. Skjønner at jeg har blitt så voksen. Nå skal jeg på trening klokka 8:30. I'm so sorry, I just get hurt. Glemte bort min parfym, men det får vi bare skita i. Ha det snusken. Snakk sist på. Nei, du skal også være med da. Nei. Tungt, men det var tungt liksom. Så har jeg kort hår og caps er en vibe, ass. Klokka er, nå er det bare 10:45. Det var en ganske effektiv økt, egentlig. Jeg må faktisk fortelle dere noe. Jeg har gått noe ekstremt ut av komfortsonen, og jeg føler dere er bestevennene mine, så jeg føler at jeg må fortelle dere det her. Og jeg har liksom prøvd ikke å fortelle det, fordi jeg har ikke lyst til å liksom bli flau, men nå kommer det. Så det en gutt som trener der hvor jeg trener, som alltid trener samtidig som meg, hver dag så å si. Og jeg vet liksom, hvem han? Har ikke funnet noen sted. Lastet til og med ned dating appen for å se. Nei da, de hadde det fra før. Og så, fredag forrige uke for meg nå da, så spurte jeg hva han het. Ja, jeg spurte hva han het, og så sa at jeg liksom, hvor det jeg kan finne da. Så det ekstremt. Altså, jeg gjør ikke sånn. Jeg tør ikke sånn. Så det må vel ha vært en eller annen energi der som jeg bare sa, han der må jeg vite noe mer om. Så vi har blitt kjent, og det veldig hyggelig å bli kjent med nye folk. Altså, sånn, jeg vil bare si det til dere at liksom sånn, gjør det dere også. Uansett om du hadde gått, la oss si det hadde gått til helvete da. La oss si han hadde hatt kjæreste eller et eller annet sånt piss. Ok, da har jeg i hvert fall utfordret meg selv og gjort noe for min egen del. Så det var det jeg tenkte da. Og jeg jo single som et heklefjell, så hva har jeg å tape liksom? Og hadde jeg ikke spurt, så hadde jeg ikke bekjent meg liksom. Det veldig deilig å være meg akkurat nå. Jeg veldig stolt av meg selv. Og det veldig sykt at jeg gjorde det. Fordi I'm not that person who does that shit liksom sånn. Da vil jeg heller gå og lure på hvem det enn å spørre, så jeg veldig glad for at jeg gjorde det. Jeg har kjøpt runde Juicy Girls. Booty check!
Jeg kommer til å stå sånn ved siden av deg, for da ser jeg enda på datum. Jeg kan stå sånn her. Men jeg synes de her var litt fancy, ja. De isballene. Ja, fortell litt da. Nå har vi vært... Det er fredag. Det er fredag! Det er fredag, så hva skjer da? Ja, må vi bare... Du snurrer. Jeg vet ikke, noen sånn fri dag. Vi har vært og spist middag på Delikatessen på Aker Brygge med friends. We got friends. Utrolig nok. Og så skulle vi egentlig videre på en sånn, jeg vet ikke, albumslipp til noen vi ikke kjenner, altså. Men droppa det. Fordi vi ikke kjente det. Du ser litt forskrekt ut. Mitt der har han aldri vært før, se på. Sånn, jeg har aldri vært her før, hva som skjer her? Har du aldri vært oppe her før? Det var det. Vi dro hjem. Fordi vi er hjemmejenter. Hjemmejenter? Nei, det er noe godteri også. Jeg skrette, hei. Om det ser ut som jeg gråter, så har jeg det, men jeg har også pollenallergi. Jeg har så rabba humør i dag at jeg vet ikke hva jeg skulle gjøre av meg. Altså, jeg var så fly fuckings forbanna når jeg dro på trening. Og alt bare irriterte meg. Og så i tillegg, når jeg satt og tok hip thrust, så satt det seg en gutt 30 centimeter unna meg. Og bare satt der liksom, rett inne i racken der hvor jeg pleier å ha beina mine. Og jeg var sånn... Det er liksom 4 andre racks som er ledige. Hvorfor skal du sitte akkurat her? Jævlig irriterende, og i tillegg så snusken. Han har, jeg vet ikke hva som har skjedd, men han har blitt hoven på halve siden av kjeften. Og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, og det ser ikke ut som at han har vondt. Men jeg er så redd for at det skal skje noe, og bare sånn... den dagen her, jeg orker ikke. Og jeg har fullført vært på trening. Jeg fikk liksom fått ut litt aggresjon på treninga. Og vet dere hva? Jeg har bestilt... Dyson Airwrap, eller hva det heter, og den skal komme i dag. Til 5 000 kroner. 5,2 tusen kroner. Grunnen til at jeg bestilte den er at, fordi hadde jeg hatt langt hår, så hadde jeg sikkert bestilt den for lenge siden. Men siden jeg har kort hår, så har jeg tenkt sånn, hva faen skal jeg med den etter? Jeg kommer jo til å få langt hår etter hvert, fordi nå er jeg lei av det der kort håret mitt, faktisk. Så jeg Anniken Jørgensen la ut video hvordan hun gjør det på kort hår, og så var jeg sånn, takk Gud, liksom, jeg trenger det her. Og da så jeg det, og så var jeg sånn, det her ble jævlig fint, og sånn generelt, man har alt man trenger i samme greia, og alle har preachet den dritten her oppe i skyen, og jeg selv prøvde den, fordi Hanna har den jo, så jeg brukte den jeg hadde langt hår, og jeg synes den var... Litt bra. Jeg har bestilt den, så jeg håper at den gjør noen litt bedre. Jeg glemte nok en gang å hente ut øyedropper. Så ikke planen i dag, jeg er egentlig bare å overleve. Nå er helt riktig, jeg er så dårlig humør i dag. Og jeg har fått mental breakdowns 2 ganger allerede, og klokka er ikke 12 en gang. Så nå skal jeg lage meg en god iskaffe. Prøve å fungere. Vil dere se på snusken? Nå skal jeg vise dere hvordan han ser ut. Ja, nå har du kjempebra lys her. Ser dere at han er litt hoven? Men jeg tror det faktisk legger seg nå. Fordi det var verre til morgenen, husker jeg. For jeg vurderte å ringe dyrlegen, men han har jo ikke noe vondt. Og jeg vet at katter er eksperter på å skjule at de har vondt. Men jeg har trykket hardt. Eller ganske hardt der hvor han er hoven, og han reagerer ikke litt engang. Så jeg har tenkt det, og så snakket jeg med mamma, og så sa hun at vi burde vente, og så prøve å ta på litt persept der hvor du ser at det kan være litt irritert hud, og så har jeg gjort det. Så vi får bare se. Hvis det blir verre, så må jeg ringe dyrlegen. Så nå skal jeg lage meg iskaffe, spise, og så fungerer jeg. Sånn. Nå har jeg kommet tilbake etter å roe meg litt ned fra den aggressive dagen her. Jeg vet ikke helt hva som foregår i dag, men every day is different. Like exciting every day to see which mood I'm in. Jeg har nettopp fått Dyson. Så jeg tenkte at vi skulle ha en unboxing på det, siden den er jo trendy som katta i sekken nå til jeg passerer. Så mange som kjøper det nå. Jeg vet at den har vært i 5,2 tusen. Kroner. Men det er bare det at jeg har en varmebørste, jeg har rettetang, eller en styler da, jeg har en krølltang, jeg har liksom bra ting fra GHD og Babyliss, så jeg liksom har egentlig det jeg trenger, men det hadde vært digg å ha alt det samme, og den her skal tydeligvis være mye bedre for håret, fordi det er varm luft og ikke, liksom, ja, det skal tydeligvis være bedre for håret også. Jesus Christ. Her er den. Og det beste med den her er at det kommer i en sånn fin, sånn svær boks, holdt jeg på å si. Ta-da! Jeg trenger ikke, jeg skjønner hvordan man bruker. Ta-da! Så det den her kommer med er da selve denne. Denne som er den du skrur på tingene på. Så kommer den med hårføneren. En sånn krøllebørste, eller varmebørste.
børste, eller ja. Som jeg tenker at jeg kommer til å bruke mest, nå som jeg har kort hår. En størrelse på krølletang, for jeg trenger ikke tre forskjellige størrelser på en krølletang. Jeg tror dette her er fint, ja. Men jeg bare tog... Åja, nei, det var... Hæ? Skjønner ingenting, jeg. Det var to forskjellige størrelser oppi her. Jeg husker ikke helt hva jeg bestilte igjen. En som er litt mindre, og en som er litt større. Og dere som vet, dere vet. Disse pilene går en vei. Så følger det også med to sånne slettebørster, på en måte. Så man kan på en måte rette håret litt med, da. Men hvorfor er det to? Er ikke de clean like, da? Er ikke de seriøst clean like? Ja, ja. Klager ikke på det. Dette blir bra. Jeg tror jeg kommer til å elske den. Det er jo grunnen til at jeg kjøpte den, liksom. Ja, og da har man liksom hele kittet sitt her, og man vil liksom krølle, slette, bøye hva enn med håret sitt. Og Dyson er jo ikke akkurat kjent for å være en dårlig merke. Så jeg tror jeg får brukt den her veldig mye, og jeg har ønsket meg den her lenge, og jeg har liksom tenkt sånn, hva kommer jeg til å få bruk for den? Men kjenner jeg meg selv riktig, så kommer ikke jeg til å ha kort hår så mye lenger. Se, da er jeg også en Dyson rikere, og 5000 kroner ferdig. Altså sånn, når jeg får teken på den, så kan jeg vise hvordan jeg gjør det, men akkurat nå så har jeg ikke peiling. Jeg skal dusje hår i morgen, og prøve den ut da. For jeg tror at dette er alt for denne vloggen. Yes.